I morgen så fyller en av våre store scenepersonligheter 80 år, og det har vi tenkt å feire litt på forhånd. For Elsa Lystad har stått på scenen og foran kamera i over 50 år, og det fortjener honnør. Og velkommen hit. Takk. Veldig hyggelig å ha deg her, og jeg må si på forhånd også gratulere med dagen. Ja, det er i morgen da. Det er morgen. Ja, enda er jeg ikke det. Enda er jeg ikke opp det helt. Men hvordan har du det? Jo, jeg har det som før. Jeg kjenner ikke noe forskjell på dette her. Jeg tror det er så overdrevet, den der. Åh nei, nå skal du bli så gammel. Ja, det er flott at man blir så gammel da. Og ikke merker det. Men jeg tenker ikke så mye på det, fordi at jeg er jo julibarn. Og vi har jo aldri hatt ordentlige fødselsdager. Vi glemte det når jeg var liten, og jeg bodde av og til på Vestlandet, så var det sånn, åh nei, du hadde jo fødselsdagen din i går, du. Er det sant? Så, ja, de glemte bursdagen? Ja, for det er jo ferie, ikke sant? Og da er det ingen som er så opptatt av det. Nei, nettopp. Og derfor har ikke jeg vært det heller. Ikke andres heller, tror jeg meg om. Du, vi må se oss litt tilbake, for du har hatt, som jeg sa innledningsvis, en lang karriere, og vi skal unne oss å se litt grann på det du har gjort. Kan jeg få se på det også? På stroppen med sugende blikk, smile med kroppen i kjelen plastikk. Gunnarsen spurte om vi to, og kanskje frøken Kittelsen ville komme en kveld på hans hybel, så skulle han invitere sin kusine og tante hennes forlovede. Nesten glemt å spørre om navnet ditt. Kari. Æsj? Ja. Nå, æsj, det er pent navn. Det er fryktelig. Ålreit navn, norsk navn liksom. Greit og enkelt. Alminnelig. Jo, men heller det med det. Vet du hva? Marve. Da svarer departementet at nå er saksistene lange og budsjettene så trange. Vi får ikke gjort noen verdens ting. Dorothy slo genert ned blikket og følte en eiendommelig yling i fjernet. Plutselig så kjente hun at noen stirret på henne. Hun så seg rundt. Det var Timothy. Altså, personlig så vil jeg få lov å appellere til Fredrikssons hjertelag. For det har seg nemlig sånn at Solveig, hun skal små. Det gir jo ikke ansvarsfølelse, den jenta der. Men når navnet synger slutt, hva vil man gjøre? Ja, her var det mange fine glimt. Og hva synes du selv har vært høydepunktet i karrieren din? Ja, det er jo vanskelig å si det, for jeg har jo beveget meg fra A til Å, holdt jeg på å si, når det gjelder for sjangere. Mm. Og at jeg har vært heldig, at jeg har vært i fjernsynsteater, jeg har vært på revy. Jeg har fått med meg liksom så mange ting. Men jeg må vel si at den største utfordringen som skuespiller, det var Martha i Virginia Woolf. For det er før og etter. Det er sånn en skjellsettende opplevelse. Det tror jeg de fleste som er i... Nå bruker den vi. Ja, bare sitt om, det går fint. Ja, det er bare. Kanskje det. Nok, men hvorfor var den så spesiell? For det er rollen, altså, stykket i seg selv er fantastisk, og det er jo fire personer, fire skuespillere, og det er som en kvartett, og det er en stor utfordring. Alle skuespillere som har vært med i den forestillingen, uansett hvem det er, så har de elsket, og det er forferdelig vanskelig, og du må ta frem alt det du har, og vite enda mer om deg selv enn det du visste før jeg før. Jeg hadde en storartet instruktør da, Stein Winge, som holdt på å drepe meg, men jeg ønsket mange ganger at bussen hadde kjørt over meg når jeg gikk hjem fra prøve, og det er ikke noe du kan si det om en rolle. Men så er det, når det går 3 måneder, så er du forløst på en måte, og det er fantastisk. Det er som en sånn, ja, det er på samme, nesten som å føde.
Ja, det er fantastisk det også. Ja. Du har hatt et sånn vidt spekter av roller, både komedier og mer seriøse roller, og det har du gjort veldig bevisst. Ja, hva er tanken med det? Nei, men det er ikke noe. Altså, jeg har vært av den naturen at jeg har ikke ønsket å være så lenge noe sted. Det er noen som liker å være på et sted hele livet, og det kan nok være litt... vanskelig når du, ja, for du på en måte bør være litt på ta imot noen nye utfordringer. Og der var jeg heldig da, at jeg var sånn, og så gikk ut fra teater og visste at jeg visste ikke hvor. Men så kommer det, så kommer Lysthuset med Rolf Wesenlund og Harald Eide Steen og Karin Krog. Og vi, altså det var en ny bølge, og plutselig så kom jeg ut fra ingenting på en måte, selv om jeg har vært 8 år på Norske Teatret, så... Og det er jo ikke sånn som nå, ikke sant? Før var jo, da var det jo ikke noen som sa, åh, der kommer hun og ser, og så blir bildet av deg 1000 ganger og sånn. Du kommer rolig inn, og så plutselig så blir du oppdaget, og så tenker folk litt, ja, så får de litt sans for deg. Og så er du på revy, og så er du musical, og så er du Miss Hannigans, 2 år kunne du ha spilt det. Og, ja, men det, jeg har spilt henne senest, nå når jeg er 74 år, det er ikke så lenge siden, da spilte jeg Miss Hannigan 100 ganger. Så jeg mener, det er jo også noe at jeg synes det er så deilig, å få lov å bevege meg, også treffe musikere, som jeg elsker å jobbe med. Jeg synes det er ikke noen som er så morsomt som kommer på teater, hvor du hører musikken drive ned i grava. Og så ser jeg gutta når de liksom strekker litt hals for å se at de ler mye hvis det er noe som er morsomt. Og det er, jeg synes jeg er, det er noe sånn, ja, det er et liv. Ikke sånn at du går på jobben. Jeg gikk mange ganger for å sitte og se på rett i lomma hele første akt på skjermen, fordi jeg lo så fryktelig av Nils Fugt og Sigrid Hun og alle de som var inne før meg, at jeg holdt på å falle sammen. Og da spilte vi det for fulle hus i, jeg holdt på å si, et år der også, og på turné. Du, jeg må avbryte deg litt, fordi ja, at i morgen så er jo da først den store dagen. Men vi hadde nå lyst til å feire litt, også i dag, med både sang og kake til deg. Så, er dette sant? Ja, det er det. Hva var vel livet uten deg? Hvor ble vel solen av, forlot du meg? Livet er herlig som et eventyr. Sammen med deg skal vi erobre selve lykkelandet. Hva vil vi få til? Hva er helt nøy? Hei! Hva er det nye? Er det de skjønne jenter da? Ja, vi må sette. Ja, den er din. Gud, man, jeg har kjøpt kake på 500 kroner. Vi tenkte det var litt hyggelig. Skulle spart vi må høre med disse venninnene dine. Vi synes det var litt hyggelig å feire litt flere i lag. Hvis jeg kan få inn et lite spørsmål, Marianne, hvordan vil du beskrive Elsa? Og det var enkelt. Elsa er det mest vitale mennesket jeg kjenner, tror jeg. Høyt og lavt, både i fysisk og i humør. Og kanskje, ja, en samtalepartner av Guds nåde, det må jeg si. Kanskje det som er deiligst for meg med Elsa er at hun, altså du ser gleden og latteren og sånn, men hun lodder også veldig dypt, så det er alltid spennende å snakke med Elsa, selv om man ikke... er helt på plass, eller har det så godt, så kommer vi alltid opp sammen, og så lever vi. Vi har det veldig fint. Ja. Britt Elisabeth, dere har spilt i lag i Fredrikssons fabrikk. Ja, hvordan er det å jobbe med? Ja, det var jo, altså, Oddvei, herregud, det var helt utrolig, skjønner, fordi Magnus Herrenstam, han sa bestandig, åh, jeg elsker den, fruen, sa han. Jeg elsker den, og så skulle vi øve, og så hadde Elsa alltid en hel masse forslag å komme med til disse små scenene vi hadde ved sybord og sånn. Og så var vi litt sånn, vi er så spente på hva hun ender opp med. Og så kom det noe, og så typisk Elsa, så kom det noe sånn midt imellom kryssninger av 4 forskjellige. Og da holdt vi på å dø av latter, og da bare, men så, ja. Forstår ni det, flikkord? Jeg elsker Oddvar, sa Magnus da. Vi holdt på å dø av latter, for vi visste aldri, for det er jo bare en som kan gjøre sånne ting, og komme med de utrolige tingene. Hadde du det like artig selv?
Ja, jeg må si det. Jeg hadde det så deilig den tiden, og vi hadde, altså de fire jentene rundt det bordet der, og med den, vi som alltid hadde en hand på Nordsjøen, ute i Nordsjøen, og så peip litt, det var peip i den jenta der. Og nei, det var en tid, og også det at det er så deilig når du får lov å la, for jeg, var det jeg som fant opp Einar, han sto ikke i boken, han fant jeg på, og så var det og Geir Ove, som hadde så dårlig rygg, det var derfor han aldri orket å gå på jobb, vet du, stakar. Men Solveig svigerdattera var da ikke noe glad i, og hun var sånn som alltid, hun var, det var veldig mye sånne ting som, vi, som jeg fikk lov å gjøre, og så ta frem fra når jeg jobbet i Dagbladet, og så hadde jeg alltid, da jeg liksom var sekretær, så hadde jeg en, vi hadde alltid mat i en sånn skuff ved siden av der hvor jeg arbeidet med det, noe lot som jeg skrev brev for avisen, men jeg skrev til venninne og sånn, med sånn heading Nølke, et kompani, øverst. Og så var det sjefen min som kom og dro ut skuffen, og så trodde at det var, der skulle ligge noen papirer, og så tok han hånden rett ned i den marmeladen min. Det brukte vi i Fredriksson. Så virkeligheten, for ja, for der, den ble tatt jeg, kan med. Ta frem det. Tusen takk for at dere kom. Jeg må dessverre avbryte. Dere får skrevet. Vi etterpå, men vi skal ha konkurranse her i sommeroppet.